Ja, nå nærmer vi oss Kristian her. Lever du, Kristian? Jeg har kjørt motorsykkel typ 300 og slenge seg i veggen. Ja, helt. What did you Oh, yeah, I've got some awesome pictures. Så bra. Really nice. Var det en opplevelse? Fisa på? Var det en opplevelse, Kristian? Anbefales. Seriøst. Første sekundet, når du hengte på utsida av flydøra, da var det helt feil, men så bare kjente du, fy faen, må jeg suge. Ja, det er sånn jeg sparte, det kostet 2,7. Bare en utsikt. Det var fint, det. Hva var høyden vi hoppet på? 4000? 4000, ja. 4000 meter har du hoppet fra, Kristian. 50 sekunder, ikke faen. Fin utsikt. Helt rått, så Halden, Strømstad. Du fikk en liten rundtur overalt. Men det er vel for å komme opp i høyden. Et spørsmål, Kristian. Ja, jeg gjør det gjerne igjen. Et spørsmål, Kristian. Likte du deg godt? Ja, det var deilig. Ja, jeg så synes Kjørt opp. du så... Jeg synes du så...